Og vi har et innslag fra Gjøvik, der vi har møtt en kvinne som heter Johanna Eike, som da har en servicehund. Det skal vi se på nå. Hej, jeg heter Johanna Eike. Jeg bor i Gjøvik. Jeg sitter i rullestol på grund af jeg har MS og har haft kræft. Men jeg er så heldig og har en servicehund ved min side. Eiko, kom. Fang. Som heter Eiko. Som er helt nyutdannet. Han er akkurat for 2 uker siden har vi tatt eksamen og blitt godkjent ekvipasje. Ja da. Det er bra. Han er bare 1,5 år gammel og skal lære seg alle de oppgavene min gamle servicehund kunne. Fot. Side. Flink Eiko. Dør. Ja, flink gutt. Flink gutt, flink gutt. Dra. Kom. Dra litt til. Flink gutt. Takk. Og kom. Brukerforeningen Norske Servicehunder har vært aktivt pådriver for å få servicehunder i Norge godkjent på lik linje med førerhunder. Vi er nå fra 1. januar 2018 kommet inn i statsbudsjettet med en årlig sum. Og dette har vi i Brukerforeningen jobbet i mange, mange år for, og er nå veldig, veldig, veldig lykkelig over. Jeg bruker min servicehund til forskjellige oppgaver i hverdagen. Når jeg står opp om morgenen, da henter han rullestolen til meg. Jeg støtter meg på han at jeg kan komme meg fra sengen til rullestolen. Så følger han meg gjennom hele dagen i prinsipp for å hjelpe meg i det daglige. Det vil si, han henter ting som ligger på gulvet, og han hjelper meg med å klære på få strømper og sko og alle sånne ting. Så han samler opp alt som ramler ned, og hjelper meg med alle tingene i hverdagen min. Så han er med meg på jobb, og ellers hvor jeg måtte ferdes, da er han med meg. Og hjelper meg med alle dagligdagse tingene som egentlig en tobent assistent gjør. Min servicehund, den erstatter omtrent et årsverk i assistanse. Så han sparer inn store midler til folketrygden. Jeg og Eiko ønsker å takke både NKK og Agria for den fine støtten vi i Norske Servicehunder har fått og får, og ønsker alle gode messedager på Dog for All 2017. Servicehundsaken er jo noe som har engasjert oss i Agra i mange år nå. Vi har jo ved tidligere sendinger under Dogs for All også fokusert på dette. For noen år tilbake så møtte vi statsministeren, og det er klart at da kunne vi ikke la være å nevne servicehundsaken som vi alltid gjør. Jeanette, i dag har vi også møtt en politiker, har vi ikke det? Ja, i dag så har vi tatt en prat med Kari Kjønaas Kjos fra Fremskrittspartiet. Hun har engasjert seg personlig i denne saken her i veldig mange år. Da står jeg her med stortingsrepresentant for Fremskrittspartiet, Kari Kjønaas Kjos, og Trine Hage fra Norsk Kennelklubb. Hei. Vi i Agra har jo i flere år engasjert oss veldig sterkt og personlig i saken om servicehundene, men vi har jo slett ikke vært alene. Kari, du har jobbet for dette i mange, mange år og har hatt et personlig engasjement. Fortell om det. Ja, det er jo 12 år siden jeg stilte som stortingsrepresentant for første gang.
Og i valgkampen da, så var det en pappa som ringte til meg og spurte om jeg visste hva servicehunder var. Og det visste jeg ikke. Men han fortalte en veldig sterk historie om sin datter, og hvor viktig det var at flere fikk den muligheten som hun var blitt gitt. Og så spurte han, lover du å jobbe for det? Og så sa jeg, ja, det lover jeg. Og det var det første jeg fremmet forslag om på Stortinget. Ble nedstemt av alle de andre partier det første året, men jeg ga meg ikke og har fremmet det hvert eneste år. Og i regjeringsplattformen for 4 år siden så fikk jeg det inn der. Nå er faktisk alle partier på Stortinget begeistret for ordningen. Og i det budsjettet som vi la fram nå, som var siste budsjettet denne regjeringen kunne legge fram, og for å oppfylle regjeringsplattformen, så ligger det inne en nasjonal ordning som er underlagt Arbeids- og velferdsdirektoratet, det er departementet. Fortell litt mer konkret, hva går den ordningen ut på? Altså, hva får vi for dette? Nå ligger det jo inne en bestemmelse om at man kan søke om servicehunder. Det er beregnet at det vil koste ca. 500 000 per hund. Det ligger penger inne til det. Det ligger penger inne til opptrening og vedlikehold og oppfølging av hunden. Og også grunnstønad til eier av hunden. Så det blir en ordning på lik linje med blindhundene. Trine, du som administrerende direktør i Norsk Kennelklubb, dette må være en gledens dag for deg. Ja, dette er en gledens dag, og det gleder meg at vi har politikere som Kari som virkelig fighter og ser samfunnsverdien av hund. Og i Norsk Kennelklubb så er vi jo vi er nær 100 000 medlemmer som er veldig opptatt av at hund skal være til nytte og glede, og jobber for dette hver eneste dag. Og når jeg møter servicehunder og deres brukere og ser hvilken nytte hunden er, og hvilken glede som er både for hund og eier, så blir jeg bare glad i hjertet mitt. Så dette er virkelig en gledens dag. Ja. Kjempeflott. Men fremtiden, dessverre så vil jo flere få behov for disse hundene. Hva kan vi forvente, og hva er planen til regjeringen, og hva er din plan fremover nå? Ja, jeg tror jeg kan snakke på vegne av alle partier når jeg sier at alle partier er opptatt av at funksjonshemmede og kronisk syke skal kunne leve så gode liv som mulig. Det betyr at vi har et mangfold. Dette er en type tilbud som passer for noen mennesker. Og vi har en evaluering som sier at dette koster ikke mer enn å få hjelp fra kommunen, men det har også en tilleggsdimensjon på trivsel og trygghet for bruker. Derfor er ikke jeg noe bekymret for at ikke dette er en ordning som får lov til å leve videre i budsjettene fremover. Men jeg skal i hvert fall passe på det. Da tar vi det som et løfte. Da sier jeg tusen takk til dere to, Kari og Trine.